President, koronakommisjonen slår fast at ingen vestlige land eller Verdens helseorganisasjon hadde planlagt for så omfattende og inngripende tiltak som Norge var villig til å ta i bruk under denne pandemien. Vi har tatt lærdom av at vi ikke var godt nok forberedt på dette. Nasjonal helseberedskapsplan og plan mot alvorlige sykdommer var allikevel viktige grunnlagsdokumenter for vår håndtering. Regjeringen har også basert sin håndtering på læring fra andre land og faglige råd fra helsemyndighetene. Vi må erkjenne at ikke alle beslutninger, mange tatt under stor usikkerhet og tidspress, har vist seg å være like gode. Jeg setter derfor stor pris på kommisjonens anerkjennelse av at fleksibilitet, omstillingsevne og handlekraft var viktige komponenter i regjeringens håndtering av denne krisen. Den norske modellen, preget av høy grad av tillit mellom befolkningen og myndigheter og mellom folk flest, har gitt høy etterlevelse av nasjonale og kommunale tiltak. Den nasjonale dugnaden som inviterte til 12. mars er en viktig suksessfaktor. Men vår samfunnsmodell ville trolig ikke alene gitt samme resultat, uavhengig av hvordan vi hadde håndtert situasjonen. Vi ser land rundt oss som er like oss, og som bygger på samme samfunnsmodell, som er hardere rammet enn oss av pandemien når det gjelder liv og helse. Behandlingsaktiviteten i sykehusene gikk i perioder betydelig ned, både for planlagte aktiviteter, men også for øyeblikkelig hjelp og enkelte andre behandlingstyper. Jeg merker meg at kommisjonen peker på at reduksjon i planlagt aktivitet og reetablering av mer normal aktivitetsnivå ikke var godt nok koordinert, og at det kan være hensiktsmessig med et nasjonalt plangrunnlag for å unngå å redusere behandlingskapasiteten unødvendig. Jeg vil samtidig understreke at regjeringen la stor vekt på å skjerme akuttilbudet, tilbudet til kreftpasienter, barn og rus, psykisk helse, og jeg noe som jeg også mener spesialisthelsetjenesten under de forholdene som var og lyktes godt med. Mange kommuner har måttet omorganisere virksomhet og omdisponere personell til smittesporing og testing. Reduserte dagaktivitetstilbud og reduserte tilbud om rehabilitering og trening kan ha ført til både ensomhet og gått ut over fysisk og kognitiv funksjon. Innledningsvis iverksetter vi stort sett nasjonale tiltak for å unngå at sykehusene våre ble overveldet. Noen kan derfor oppleve det som om statlige myndigheter har konsentrert seg om spesialisthelsetjenesten, og når vi fikk slått ned smitten, ble også lokale kommunale tiltak mer sentrale der det var for høy smitte. President, testing, isolering, sporing og karantene, TISK-strategien, har vært viktig for å slå ned lokale utbrudd. Her har kommunen gjort en svært god jobb. Kommisjonen anbefaler at planene bør inkludere oppskalering av kapasitet og behov for å beskrive tettere samarbeid og koordinering mellom laboratorier, sykehus og kommunene. Kommisjonen anbefaler også at smittevernloven bør regulere dette nærmere og påpeke behov for digitale verktøy i kommunene. Og regjeringen vil følge opp disse anbefalingene. Vi hadde ikke nok smittevernutstyr på lager når pandemien førte til sammenbruddet i de globale forsyningslinjene, og samtidig som det var en enorm økning i etterspørselen. Vi etablerte raskt en innkjøpsordning som klarte å skaffe smittevernutstyr fra utlandet og fra norske produsenter. Regjeringen har nå bygd opp et nasjonalt lager av smittevernutstyr som tilsvarer 6 måneders pandemiforbruk, i tillegg til kommunens og helseforetakenes egne lagre. Vi vil foreslå en permanent ordning i statsbudsjettet for 2022. Kommisjonen gjør i denne runden ingen fullstendig vurdering av vaksinespørsmålene. Tilgang til vaksine og vaksinasjonsprogrammet er avgjørende for at vi skal kunne gjenåpne samfunnet. Per i dag er ca. 30% av den voksne befolkningen fått minst én dose, og tilgangen til vaksiner gjennom EUs anskaffelser er økende. Sist fredag vedtok regjeringen etter anbefaling fra FHI å forlenge perioden mellom første og andre dose. Hvis alt går etter planen, betyr det at alle over 18 år vil ha fått et tilbud om første dose i løpet av juli. President, jeg vil fremheve at det ikke er tilfeldig at Norge ser ut til å komme bedre ut av pandemien enn mange andre land. Mange dyktige mennesker i helsetjenesten og i forvaltningen
har jobbet ekstremt mye med å behandle syke, spore smitte, vaksinere og ikke minst utarbeide grunnlag for vanskelige beslutninger. Og jeg vil takke hver og en av dem for innsatsen så langt, president. Det åpnes for replikkskifte, og første replikant er Ingvild Kjerkol. Kjerkol. President, nå har jeg hatt anledning til å gratulere statsråden med dagen, men med så mange timer på vakt som statsråden har hatt det siste året, så er det en glede å se at han fortsatt ser ut som en guttung. Det er et kompliment der jeg kommer fra. I sin redegjørelse til Stortinget så sa statsministeren at regjeringen i beredskapsarbeidet i for liten grad har utfordret vedtatte sannheter om hvordan pandemier skal håndteres i Norge. Ifølge statsministeren så hadde regjeringen altså planlagt for en pandemi, bare ikke den vi fikk. Og da er det naturlig for meg å spørre helseministeren. Mener statsråden at vi var forberedt på en pandemi i tråd med den regjeringen faktisk hadde planlagt for? President, i tråd med de planene som var, så hadde vi gjort veldig mye. Både med oppdatering av planene, jeg har blant annet hørt fra talerstolen her at planene våre ikke ble oppdatert, blant annet som erfaringen fra Ebola-utbruddet i 2015 og andre erfaringer internasjonalt. Det er ikke korrekt. Vi hadde jo ikke minst beredskapsplanen for smittsomme sykdommer, som i veldig stor grad ble oppdatert basert på de erfaringene. Den koordineringsmekanismen som regjeringen etablerte nettopp for å koordinere helsesektoren mot andre sektorer i forbindelse med smittsomme sykdommer, beredskapsutlaget for smittsomme og biologiske hendelser, var jo blant annet basert på de erfaringene. Men det som kommisjonen slår fast, og som jeg er helt enig i, det er at dette planverket og våre øvelser og så videre ikke tok høyde for at vi var villige til å bruke så omfattende tiltak over så lang tid for å ha kontroll på en pandemi. Og det er en situasjon som jeg også i mitt innlegg peker på. Vi deler med de fleste andre vestlige land, og for så vidt Verdens helseorganisasjon sitt eget planverk. Kjerkol. President, det er godt å høre at man har oppdatert. Erfaringene med Ebola er jo også mer spesiell, med tanke på at den ikke er like smittsom som den situasjonen vi har nå med covid-19. Men det er naturlig å spørre om vi burde hatt planer for en mer alvorlig pandemi. Tilbake i stortingsmeldingen om pandemisk influensa så ble SARS-koronavirus omtalt og brukt som et eksempel på en langt mer alvorlig pandemi. Det sto der at den neste alvorlige pandemien trenger ikke å være ondartet av influensa, men en SARS-koronapandemi er ikke umulig å tenke seg. Spørsmålet som statsråden gir på det forrige spørsmålet, nei, svaret som statsråden gir om at man ikke ønsket tiltak over så lang tid, er det ikke mer nærliggende å se på om man hadde sterk nok responsevne for en mer smittsom pandemi med de erfaringene man hadde fra SARS og korona i andre land? Det er jo det at denne sykdommen er så smittsom som er den største forskjellen. Statsråd Høie. President, ja, det er jo sånn at de beredskapsplanene vi har tar jo også høyde for mer alvorlige sykdommer enn en influensapandemi. Men det som en ikke tar høyde for, det er jo det som også kommisjonen beskriver som paradigmeskifte, og det har jo representanten helt rett i avslutningen i sitt innlegg. At det som en beskriver som et paradigmeskifte fra kommisjonens sin side, er jo hvilke virkemidler vi er villige til å ta i bruk for å beholde kontrollen av en pandemi. Og dette er jo til dels virkemidler som det i det etablerte planverket advares mot. Jeg har selv deltatt i internasjonale øvelser sammen med kolleger på pandemihåndtering. Og det er noe av det vi øver på er jo ikke iverksette for eksempel reiserestriksjoner, handelsrestriksjoner og så videre. Nettopp fordi at det i den internasjonale tenkningen på dette området er det sett på som at noen av de tiltakene vil skade mer enn de gangene. Den pandemien vi har nå vært igjennom har erfart oss nettopp at vi må tenke annerledes rundt disse spørsmålene. President, det er fristende å følge opp det med å tenke annerledes. For punkt nummer 13 i kommisjonens oppsummering handler om importsmitte. Regjeringen manglet en plan for å håndtere importsmitten og brukte heller ikke tida med lav smitte til å forberede seg for mer trafikk over grensene.
Og nylig så vi i Aftenposten at en reisende hadde ført til 700 smitta med mutert virus. I dag har jeg lyst til å spørre statsråden. Vi har hatt mange diskusjoner i denne salen om det å innføre obligatorisk testing i kombinasjon med karantene. Og høsten kjenner vi jo, det er historien. Regjeringen utsatt jo det. Mener statsråden i dag man burde ha kommet i gang med obligatorisk testing i kombinasjon med karantene tidligere, med de erfaringene vi har og den gjennomgangen koronakommisjonen legger for dagen? Statsråd Høie. President, ja, noen av de erfaringene som har handler jo nettopp at mange av de ordningene som vi hadde var for tillitsbasert i den situasjonen som vi da utviklet. Så selv om Norge hadde hatt strengere restriksjoner enn de fleste andre land, så var det det. Men dette var jo også et spørsmål der for eksempel det å innføre obligatorisk test på grensen, det var jo noe som Arbeiderpartiet sin leder som sent som i august respons hadde den helt riktige ryggmargsresponsen på at dette er et veldig inngripende tiltak som en ikke normalt sett bruker i helsetjenesten. Han hadde partilederdebatter der spørsmålet kom opp under Arendalsuka. Og så handler jo også dette om kapasitet. Og en vesentlig forutsetning for å innføre testing på grensen var jo også godkjenningene av hurtigtestene. Så det var jo noe av det som var bekymringen. Og så var det også faktisk viljen til å stenge så mange grenser, så det som vi måtte stenge. Men regjeringen innførte jo disse tiltakene fortløpende etter hvert som fikk faglige anbefalinger for det. Og jeg tror at det ville være ganske krevende for andre regjeringer å trosse faglige råd på dette området, med så store negative konsekvenser det har, både for befolkningen og næringsliv. Presidenten minner om taletiden, som er ett minutt. Neste replikant er Morten Stordalen. Stordalen. President, la meg først gratulere med den store dagen til helseministeren. Importsmitte har jo vært et stort tema og viktig også for FRP i lang tid. Derfor så var det jo svært gledelig når man opprettet et karantenehotell, og særlig da for de med uten fast bopel i Norge. Generelt så er det jo slik at de tiltak man setter i gang og setter i verk bør ha tillit og virke logisk for befolkningen. Og så er det sånn, president, det har vært også mye omtalt når det gjelder studenter som har utenlandsopphold og har bopel i Norge, så kan de ha karantene hjemme. Dersom et eldre ektepar har vært på lengre utenlandsopphold, som sikkert kan si som unødvendig reise, men kommer hjem til Norge igjen og har fast bopel i Norge, så kan ikke de ha karantene i boligen. For mange kan det virke ganske ulogisk, og spørsmålet blir da, er det av smittevernfaglige råd at det er forskjellsbehandling på hvor du kan ha karantene din? Statsråd Høie. Ja, president. Nå er dette et spørsmål som i utgangspunktet tilhører justisministeren, men jeg kan allikevel forsøke å svare. Det er sånn at det skille som representanten her tar opp, det er et skille mellom unødvendige og nødvendige reiser. Hvis du er en student som har studert i utlandet og har for så vidt for å si det sånn, ditt jente eller gutterom står an hos dine foreldre, så er det å reise hjem ikke en unødvendig reise. Det er noe som er nødvendig å gjøre. Men er du et eldre ektepar som har reist til syden på ferie, når regjeringen sier at dette er en unødvendig reise og advarer mot det, så har han brutt et av regjeringens sine viktige råd. Da er det sånn at vi mener at det er forholdsmessig å si at da må han ta karantene på karantenehotellet. Det er det som gir oss best beskyttelse. I utgangspunktet så er det jo sånn at det, hvis alle reisene hadde vært på karantenehotell, så hadde det gitt oss den beste beskyttelsen. Men utfordringen med det er jo nettopp at det ville kunnet stille spørsmålstegn med om det ville vært riktig om forbi alle som også foretar nødvendige reiser. Så den type avveininger regjeringen hele veien må ta. Stor ja, president. Helseministeren snakker jo da om smittevernfaglig råd. Det er derfor jeg også velger å fortsette på det sporet. Det er jo sånn på et karantenehotell, så møter man mange andre mennesker. Man kan gå fritt rundt, man kan gå ut, man har ikke kontroll egentlig om man går på butikken eller hva som helst. Men så er det jo sånn da, hvis det da ikke er smittevernfaglig råd, er det ikke da bedre å si, sånn som jeg hører helseministeren sier, at det er en unødvendig reise, så derfor så er det bedre å være på karantenehotell. Er det ikke da bedre å si det da, at det egentlig handler om at det ikke vil du skal reise, og det har ikke noe med smittevernfaglig råd å gjøre i hele tatt? Statsråd Høie. President, jo, men disse to tingene henger jo veldig nøye sammen.
Det er jo sånn for det første at rådet om å foreta den, ikke få den unødvendige reisen er jo smittevernfaglig begrunnet nettopp fordi vi ønsker å redusere antallet mennesker som reiser betydelig, og det har vi jo lykkes med. Det andre er jo at når en da kommer hjem, så er det jo veldig viktig at en følger de tillitsbaserte ordningene for de som er på nødvendig reise, nemlig har karantene hjemme. Men vi ser jo og erfarer jo at det gir best kontroll å ha karantene på hotell. Og det er helt riktig at vi har ikke politivakt utenfor hvert hotellrom, men i utgangspunktet så er nok den samlede erfaringen at det er mye bedre kontroll på etterlevelsen av karantene for de som er på karantenehotell i sum enn de som har karantene hjemme. Neste replikant er Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Kommunene har fått mye større oppgave enn de kunne vært forberedt på, sier kommisjonen. Regjeringens pressekonferanse var lenge eneste informasjonskilde for kommunene om hva de umiddelbart skulle gjennomføre. Kommunene fikk ikke nødvendig støtte til å gjennomføre TISK. Regjeringen la mest vekt på sykehusene i fordelingen av smittevernutstyr. I 2019 stemte regjeringspartiene ned vårt forslag om en smittevernplan for nettopp kommunene. Spørsmålet er om statsråden tar selvkritikk på at de ikke har vært nok oppmerksom på og ikke hatt en politikk for å støtte kommunene sitt beredskapsarbeid, om de vil lære av dette, sånn at kommunehelsetjeneste sitt beredskapsansvar blir styrket, inkludert kommuneoverlegene og smittevernlegene sin situasjon. Statsråd Høie. President, ja, jeg mener at det har kommet viktige tilbakemeldinger i koronakommisjonen sin rapport også på dette området. Men som også kommisjonen påpeker, så er også en del av disse spørsmål som også regjeringen hadde tatt tak i underveis under håndteringen av pandemien. For eksempel kommunikasjonen med kommunene og smittevernoverlegen i kommunene, som jo vi tok tak i når vi fikk en veldig tydelig tilbakemelding etter nedstengningen 3. januar, på at de opplevde at den kommunikasjonen ikke fungerte godt nok. Da involverte vi legeforeningen, vi involverte de legene som ga uttrykk for dette, og etablerte nye rutiner som følge av det. Vi har hatt stor oppmerksomhet på utfordringene som smittevernoverlegen i kommunene har stått i, og det faktum at veldig mange kommuner har veldig små stillingsprosenter i denne type roller, at det har vært en ekstrem arbeidsbelastning for disse personene å håndtere en pandemi over så lang tid. Derfor ba vi også direktoratet jobbe spesielt med dette tidlig høsten 2020. Men der er vi også selvfølgelig avhengig av oppfølgingen i den enkelte kommunen. Toppe. Takk, president. Det er jo spesielt at en må skrive kronikk på Ytring i NRK for å få til god informasjon når landet står midt i en helsekrise. Det må jeg si. Det var en del diskusjon om regjeringen var forberedt på en annen pandemi og ikke den influensapandemien som DSB har i sitt krisescenario. Når jeg leser det krisescenarioet, så står det jo at det er en ganske alvorlig situasjon det også, med enormt mange alvorlig syke, mange, mange intensive pasienter og opp mot 8000 døde. Noen av tiltakene er jo de samme om du er i en pandemi. En må jo ha kapasitet i helsevesenet, en må jo ha intensivberedskap. En må ha en beredskap i kommunene. Så spørsmålet er jo, som er litt tilsvarende der Ingvild Kjerkol spurte om, var regjeringen beredt på en pandemi slik den var beskrevet i DSB sitt krisescenario fra 2019? Statsråd Høie. President, ja, det hadde vi jo planer for. Og noe av det som vi gjorde i forberedelsen til at smitten kom til Norge, var jo at både kommunen og sykehusene gikk igjennom sine eksisterende planer og oppdaterte de. Statsforvalteren hadde da i ansvar for å sjekke at kommunens planer var oppdatert, og det var et mindre antall kommuner som ikke hadde oppdaterte planer. De ble da oppdatert før en fikk smitten til Norge. Vi hadde jo planer for oppskalering av kapasitet på sykehusene og så videre, som ble oppdatert og iverksatt når det var behov for det. Det som jo er kommisjonens påpekning, det er jo nettopp at noen av de virkemidlene vi har vært villige til å bruke ellers i samfunnet, for å ha kontrollen på smittespredningen og unngå en overbelastning av helsetjenesten,
De har vært av en mye større omfang og av mye lengre tid enn det som våre planer, og for så vidt også Verdens helseorganisasjon og andre land sine planer, har tatt høyde for. Det er det som beskrives som paradigmeskiftet. Neste replikant er Nicholas Wilkinson. Wilkinson. Gratulerer med dagen, president. Vi må snakke om smittevernloven. Punkt 11. Utvalget sier at vi må revidere smittevernloven. SV fremmet et forslag, fullmakter i smittevernloven, og fikk flertall for et punkt, og det var at vi skal ha en helhetlig revisjon av smittevernloven. Men regjeringspartiene stemte imot. Derfor må jeg spørre helseministeren om at er helseministeren enig med forslaget fra SV før, og er helseministeren enig med utvalget om at vi må se igjennom og revidere smittevernloven? Statsråd Høie. President, det er helt naturlig å revidere smittevernloven etter at det har vært igjennom en sånn hendelse som nå. Det ga også regjeringspartiene helt klart uttrykk for i forbindelse med den saken som representanten refererer til. Men det regjeringspartiene gjør, det er at de stemmer ofte imot forslag som beskrives i stortingsdebatten som å slå inn åpne dører. Og så brukes det igjen av opposisjonen som bevis på at regjeringspartiene er imot noe som de stemmer da imot, men som de stemmer imot fordi de har referert til at regjeringen allerede jobber med det. Dette er en del av det spillet som foregår i Stortinget, som kanskje ikke er det vakreste spillet som foregår, men som har foregått under skiftende regjeringer alltid. Så det er det som er bakgrunnen for dette, og det er helt selvfølgelig naturlig å revidere smittevernloven etter dette. Men det som jeg ikke har vært enig med SV, det er deres forslag om å endre smittevernloven underveis i pandemien og endre rammebetingelser for håndtering av en nasjonal krise underveis. Det mener jeg, og jeg er glad for at stortingsflertallet også har vært enig med regjeringen i det, at det ikke er et fornuftig forslag.